Sanja Snyfnytt Gastromat. Hej hej. Oj, jag fick nu akkurat när jag skulle säga hej. Ja, typiskt mig då. Men jo. Jag ska bara säga att jag har videobloggat 2 gånger. Videobloggar, ja. Så varsågod, kos dig med videobloggen. Nå blogger jag akkurat, videobloggar i 7 minuter. Och så ska jag checka det. Och så var det slett då. Jag skyller på dig, pus. Bona pus. Gi deg en smack på halen. Nei da. Så ellers. Nå gidder jeg faktisk ikke å videoblogge. Nå var jeg skikkelig flink. Så var den morsom. Men nå blir den jo ikke det. Så da vet jeg ikke. Da vet jeg ikke. Jeg som liksom var morsom i sted og fiksa hår sånn her. Og lata som jeg var Eli Hagen og... Det var ikke måte på så morsom jeg var. Men nå... Så... Har jeg ikke noe mer inni hodet mitt. Ja, nei. Åh, jeg er så dum, ass! Hvordan klarte jeg å slette det? Jeg blir så irritert på meg selv. Jeg synes det var morsomt. Pus, flytt deg, det er din feil. Ikke se sånn på meg. Ja. Nei, stakker. Pys. Kom da. Hei, pys. Kom og si hei. Du kan si hei til Marielle. Neida, Marielle er ikke på videobloggen der, pys. Vi hadde ikke savnet deg om du hadde sagt hei eller. Stakker, pysen. Det er ikke rart du blir rar da når du er katten min. Men jeg gidder ikke å videoblogge. Så da sier jeg bare ha det. Sier bare ha det. Ha det. Ha det.